Uffa meg. Sigrid Hvidsten. Det må være fælt, hæ? Stakkars, det er jo så fælt å se på disse damene i familien Trump. Alle har jo lyst hår, bortsett fra Melania. Det hadde vært midt i blinken for deg, tenker jeg, hvis hun, Melania, hadde hatt lyst hår også, ikke sant? For da hadde den reverserte rasismen din, vet du, vært komplett. Dagblad, dere har blitt, altså, hva er det dere har blitt for noe? Dere er jo helt latterlige, jo. Hvordan regner dere med at noen skal ta dere alvorlig? Si meg en ting, er det Trump-familiens skyld at damene der, bortsett fra en av dem, og hun lille jenta der også, for den saks skyld, har lyst hår? Vet du hva? Dere er så hyklerske, og dere prater ut av begge sider av kjeften. Dere er rasister, og dere skjønner ikke selv engang. Du burde gå og skamme deg, Sigrid Hvidsten. Du som er forfatter av denne artikkelen. Men vi vet jo det da, at det er en agenda bak der. For Dagbladet er kontrollert av de 6 store, vet du, mediekonglomeratene i USA. Så det er vel grenser for hva dere får lov til å skrive, ikke sant? For nå er jo agendaen å rakke ned på presidenten. Fordi han faller ikke inn i deres politiske, ideologiske bilde, ikke sant? Så derfor så har dere ikke noe annet å ty til enn sånn stråmenn, ad hominem og dårligere må. Dere burde gå og skamme dere. Jeg anbefaler alltid til sånne som dere, den taue, hals, møllestein og et vann. Og så tar du taue, binder det til halsen, binder det til møllestein, og så kaster du møllestein ut i vannet. Det fungerer hver gang, det er Hvidsten. Dette er latterlig, og Dagbladet er latterlig. Skal vi se hva vi har noe mer her? Polens frigjøringsdag, gratulerer. Tror dere ikke at børsen der nede gikk opp etter Trump-seieren? Når han liksom ble dømt nedenom og hjem. Gloom and doom, ja. Men det ble ikke noe gloom and doom. Det ble oppgang. Vet du hva? Når er det dere i... Jeg har så problem med å finne ut hva jeg skal kalle dere, skjønner du? For dere er reverserte, diskriminerer, altså dere kaller andre for rasister, og så er dere største rasistene selv. Dere kaller andre hyklere, og så er dere så hyklerske selv at det er helt, folk blir dårlige av dere. For folk har skjønt, når skal dere skjønne dere i mainstream? Dere Dagbladet, VG, TV2 og NRK og sånn. Når skal dere skjønne at dere henger etter? Dere må våkne opp. Verden har våknet opp til løgnen deres. Og det er kun disse her suppehuene, vet du, som følger dere. Som dere klarer å lure. Og den forsvinner i hopetal. Dag etter dag, time etter time, så forsvinner de. Fordi de ser og forstår løgnene deres. Se på noen skreppa her. Hun er den største kriminelle. Og sånn som Dagbladet, VG og NRK og TV2 og sånn, de henger seg opp i Trumps ord om at han griper kvinnfolk i dåsa og sånn. Ikke noe særlig pent sagt. Men, hva med Libya? Hva med Hillary som støtter hjertespisende terrorister? Hva med dem, Dagbladet, VG, TV2, NRK, media? Over hele vestlige verden? Jeg skal ta for meg Norge, norsk media. Dere er kvalme. Dere er ekle. Dere er noen hyklere. Dere er totunga. Dere er sølvtunga. Og dere er noen demoner. Metaforisk. Dere oppfører dere som demoner. Vi vet. Og det samme gjelder disse kjendisene. De gnåler om at de skal... Ja, hva med dette stønt da, om at den drepte Trump,
Og så etterpå, så nei da, det er bare kunst, ikke sant? Vet du hva? Han der Ernest her, han burde skifte navn, vet du, for han er ikke mye Ernest. Ernest betyr ærlig, det vet du. Du er ikke mye ærlig, du ljuger mer enn du prater sant, Josh. Dere burde heller høre på sånn som han som har lagt ut den her, han Anthony Schaefer, oberst. Dere burde høre på Ron Paul, dere burde høre på Paul Craig Roberts, dere burde lese sånne alternative medier som WND, dere burde lese Breitbart, til og med Infowars, kanskje i hvert fall Infowars, for han har holdt riktig alt han. Og dere raringer som drar disse her dåsete argumentene deres om tinnfoliehatt og konspirasjon og sånn, vet du hva? Det funker ikke mer, for alt har skjedd. Alt vi har sagt har skjedd. Superhur. Synes den var fin, ja. Den fortjente den. At den fyrte opp en hel Empire State Building for å ære Donald Trump. Fordi han fortjener det. Skal vi se hva vi kan se. Han vant fair and square, men dere tåler, dere klarer ikke å akseptere det engang. Er det så feil, dere? Når skal dere begynne å følge med i verden igjen? Når skal dere bli normal igjen? Dere på venstre siden, dere sosialister. Eller har dere alltid vært sinnssyke? Jeg tror faktisk det er det. Det siste. Når vi ser på historien, vet du, til Arbeiderpartiet for eksempel, så er det jo nok til å bli kvalm og spya, ikke sant? Deres, ja, involvering med KGB og alt mulig rart. Steklov, vet du, Jens, og Martin Støre, ikke sant? Og det var ikke kodenavnet russeren hadde på dere, det var kodenavnet russeren hadde til dere, fordi dere samarbeidet med dem. Æsj av meg. WikiLeaks, den behylles noe voldsomt. Og Hillary's korrupsjon, den dreper folkens. Ambassadør Stevens og de tre andre, Libyas innbyggere, hun støtter jo disse hjertespisende terroristene, Syria, Egypt holdt på fallet, Sisi måtte ta over, den prøvde seg på Ukraina, det var rett nok ikke Hillary. Æsj av meg, altså, jeg blir dårlig. Og så har vi folk her da, som kaller godt for ondt, og ondt for godt. Og bittert for søtt, og søtt for bittert. Og da gjør jeg bare sånn, ja, altså. Facepalm! Det er så mye uintellekt, altså intellektuelt uærlig folk her om dagen. Men, jeg husker det, for 2 år siden, så var det nesten bare susehuer der ute. Nå er det i hvert fall sånn... Jeg vil si at det er sånn 60-65% jeg som begynner å skjønne det nå, mens 35% kanskje er sånn som hun der skreppa her, vet du, som svarte inn på noe her. Hun Aud Else Overli, som begynner å gnåle om at jeg er hatefull, bare fordi jeg poster en video om at de driver av og kaller dette her for kunst. Dette er ikke kunst. Dette er, ja, altså dette er, i mitt hus er det oppfordring til å drepe Trump, og det er ikke noe kunst med noe som helst, og så kaller det meg for ond for å legge det ut. Æsj av meg, så dumme dere er, hæ? Begynn å bruke hua, folkens. Og da snakker jeg ikke til dem som følger meg. Jeg legger alltid til det for dere som støtter meg. Dere er fantastiske. For dere begynner å kjenne meg, og dere vet at jeg ikke er sånn, nettopp. Disse her sataniske underholderne våre, da. Lady Kaka, ikke sant, og Katy Perry. Æsj av meg. De er like sataniske, dem som resten av gjengen. Og som dem som styrer det. State Department, da, de ler jo av seg selv igjen. Good to see you. Har jeg vist dere før? Exercise and transparency and democracy.
Ja, det er en farse, og USA er i ferd med å bli en bananrepublikk. Nå kan det hende det forandrer seg nå da, nå som Trump har tatt over. La oss be om det, folkens, la oss håpe på det, og hvis dere ikke tror, la oss bare ønske det da, om ikke noe annet. For hvis ikke, så blir det mer av dette her, vet du. Krig, død, elendighet, til og med atombomber som har gått i lufta de siste 5 årene, cirka. Og så slutt med denne Assad-fjerninga. La noen mann få lov til å avvikle laget. Og så slå dere sammen, Trump, med russeren. Og så få bort disse ISIS-terroristene, Al-Nusra-front, Al-Sham, eller Al-Shabaab, eller hva det heter for noe. Det er bare en gjeng med susur alle sammen. Ja, stå på, konservative. Ikke bli sånn freakout som han er. For det er sånn som de andre er, vet du. De er like flasha, og de er like sprø, og de er like intellektuelt uærlige. Og ikke nok med det, men hun skreppet her oppe også, vet du, som gnåla med meg om dette her. Tror du ikke hun var lesba, folkens? Jeg har ikke noe imot lesber og sånn, ja, altså. Men selvfølgelig, det var jo typisk, måtte det være det, som bare dømmer folk. Er det fordi dere er, ja, altså, hvorfor det, liksom? Det klarer du ikke å svare på en gang. Ok, har vi noe mer? Trump vant jo da, selvfølgelig. Hva sa jeg, folkens? De har kødda med disse polsa hele tiden, og jeg har bevist det. Gjennom den videoen, den der Fraction Magic, hvor de skjeva og satte inn resultatene på pollingstasjonene, altså på tabulatorkontora, da, for å si det sånn. Men den får ikke til det, vet du, når folk vet om det. Igjen så takker jeg bare til Sylvia, for den eneste politikeren jeg stoler på her i landet. Og så har jeg fått 252 kliks på nå. Kanskje han når frem til lava. Det hadde vært fint, vet du. Så at folkets vilje blir hørt. For dere har skikkelig problemer innad i partiet, Sylvi. Dere krangler fælt, tydeligvis. Og Siv. Og Erna. Wow. Den burde få seg sånt snilt lite klapp i bakhuvet, vet du. For dem er ute på tur. Det er bra å dra programfestet ut av EØS da, og sånn at vi kan reversere Grosvik, men vi vil også veldig gjerne ha en Luther igjen i grunnloven, for det partikratet har ikke lov til å ta han ut. Ok, det var det for meg. Obama, endelig er vi kvitten snart. Og han der sleazy, kvalme, ekle Biden som står og groper på små jenter og taper dem og kysser dem på kinn og sånn på live TV. Endelig er vi kvitt disse folka snart. Hvis ikke de starter krig da, før de drar. Ok, folkens, nå vil jeg legge meg. Ha en god natt. Ser dere i morgen? Ha en god morgen. Håper den kaffen smaker. Uansett, ha det bra, folkens, og vi prates neste gang.